Ja, kjempeglad. Det har vært på jobb. Ja, jeg skal ta på hansker. Du kan spise is, det er sulten. Nå gjør du sånn. Hvorfor er det bare meg? Hvorfor er det bare meg? Du må bare yte. Smaker ingenting. Hallo. Ok, fremtid meg. Hei, jeg skal snakke til fremtid meg. Når du ser dette fremtid meg, si til mamma at hun er gæren. Du er gæren. Du er gæren i hodet. Ja. Ja, så klart. Du er gæren. Min fremtid meg sier at jeg sa at du er gæren. Så klart. Woop, woop, woop. Fremtiden er hjemme. Oi, det er bare bilen som du må passe på. Unnskyld fremtiden, bare at jeg gjør vondt. Sikkert vondt. Hva forsiktig du. Det er veldig glatt. Ja, det er du må forsiktig. Går sakte. Jeg tror jeg fikk vondt i ryggen.